Har vi fått en sånn stor ring oppi her? Har vi fått en sånn stor ring på besøk? Den var fin. Åh, hva en koser de. Hei, Obelix. Hei, Obelix. Du kaller Obelix? Ja. En 10 kilos hund, det er litt for tungt altså, til å ha meg som flyet inn. Ja, det gikk greit. Ja, han sov jo så, men det var helt avgjort. Det var for lite å ha han i den baggen. Det var, altså, han var ikke plass. Han var jo så stor. Det er greier med springen, de passer litt der i baggen. Det var noen som hadde vært plass i den aska, så jeg var jo litt sjalu da, for at han satt jo og var kjempe... Det er noe artig, den klesrullen der, he? Og mor må jo skaffe en klesrulle, ja. Jeg skjønner det. Ganske enkel i lekeveien. Ja. Ja, Philip, han er blitt så glad i han Obelix.